kanalen. I dag skal vi ta opp nok et interessant tema, så jeg setter over til studio. Ja, da ønsker jeg velkommen til en ny sending her i familiekanalen. Mitt navn er Rune Fardal, og jeg sitter her sammen med Elvis Nvoso. Og vi, Elvis, vi var jo på et arrangement du og flere arrangerte her på Litteraturhuset i går. Denne her. Hvordan synes du det gikk? Det kom jo en god del. Ja. Det var veldig aktivitet. Folk fulgte med, altså. Ja. For det første så må jeg si takk for at du kom. Ja. Det er veldig viktig at vi snakker sammen. Ja. Selv om vi må, kanskje vi har ulike tilnærming, ja, når det gjelder det å gjøre barnevann til den barnevann vi alle ønsker. Ja, ja. Fordi vi er enige at vi trenger et barnevann. Vi trenger et barnevann. Men så er vi enige at dette med tillit, dette med manglende åpenhet, dette med at vi føler at de barna som ble tatt på feil grunnlag, ja, at vi ser hvilken type konsekvenser det har for både barn og foreldre, ja, at vi ønsker å gjøre noe med det. Ja. Derfor har vi da i African Cultural Awareness, en liten organisasjon, som har i mange, mange år drevet ulike typer tiltak for å hjelpe folk. Ja. Og fordi det er når folk kommer i møte med barnevernet, så kan de bistå, ja, med kulturelle ting, altså kulturell forståelse. Mm. For det jeg fikk inntrykk av var... Ikke bare kulturelle forståelse. Nei, fordi jeg tenker på at de ansatte i barnevernet må forstå den kulturen som, ja, de håndterer. Ja, eller når det gjelder etnisk norsk foreldre. Ja. Jeg selv har jobbet i barnevern i mange år. Ja. Jeg også har sittet snart 12 år nå i Oslo bystyret, ja, i helse- og sosialkomiteen. Ja. Så har jeg vært fagforeningsleder for barnevernansatte i Oslo kommune, ja, i fylkeskommunale barnevern. Ja. Så jeg vil påstå at jeg har... Du har sett det fra innsiden? Jeg har sett det fra innsiden. Jeg kjenner barnevernets måte å tenke på. Ja. Jeg kjenner også de tiltakskjedene. Mm. Barnevernsloven tror jeg har litt peiling på. Ja. Så kjenner jeg også andre lover som har virkning på barnevern. Forvaltningsloven. Ja. Prosessene. Ja. Så det vi gjør i barnevernets linkarbeid, det er å hjelpe foreldre til å vite hva de skal gjøre i måte med barnevern. Ja. For det er å være en stolt person. Jeg har også sittet i regjeringens panel som faktisk hvor vi kom med et forslag. Det var den rapporten. Ja, den rapporten. Ja. Ja. Og der, for 10 år siden ble vi enige at alle som har barnevernsaker, ja, må kunne velge en stående person betalt av det offentlige. Ja. For det har noe med de maktforholdene. Ja. Det har noe med dialog. Ikke sant? Det er jo det som mange kanskje opplever, at det er en veldig sånn forskjell på makt, hvem som sitter med. Altså, det er ikke noe likeverdig diskusjon. Hvis jeg hadde kommet til deg som, og du hadde jobbet i barnevern og skulle prøve å snakke, så hadde jeg følt at du hadde makt, mens jeg hadde ikke makt. Og at man er blitt litt mer likeverdig hvis det kommer en tillitsperson i tillegg som kan balansere dette litt innan. Det handler om det jeg sa i går, om det med dialog. Hva er dialog? Ja, ja, ja. Dialog, som jeg skjønner det da, av ting som skjer mellom to parter som er likeverd. Ja, likeverd, ja. Ikke sant? Og hvis da dialog var at det ene parten må alltid sette premissene for hva vi skal snakke om, ja, og velge hva som de mener er relevant, eller hva som er fakta og sannhet, ja, da blir det ikke dialog. Nei. Og så vet du sa noe i går at det som er spesielt på dette området, det er den at dette handler om barn. Ja. Mye følelser, ja, emosjon, ja. Det skal bare mangle. Ja. Og da trenger man en stående person, ja, som kan også hjelpe deg, ja, og som har kompetens. Ja. Hjelpe deg med konstruktiv råd, ja, stående, ja, være med, ja,
få deg til å skjønne hva er det barnevern prøver å si her da. Ja, ja. Fordi det er ikke lett å skjønne de norske systemet. Nei, eller barnevernskoder hvis du sliter å ha utfordringer. Ja, jeg tenker foreldre, både fremmedspråklige som kommer hit, men også etnisk norske, når de møter dette systemet, og dette med emosjoner, de sitter der og så skal vurdere om de skal miste barna sine. Mm. Altså meningen med livet skal forsvinne. Ikke sant? Altså man lever for å føre familien videre, og så sitter altså en maktperson da, fra barnevernet, og man opplever at det er en trussel mot eksistensen, altså mot hele meningen med livet på en måte, altså trussel mot familien. Mm. Det er klart, det blir det emosjoner, og så da går man veldig lett i forsvar. Ja. Begge sider det handler det. Vi må også ikke også glemme at barnevernsansatte er også mennesker. Ja, det er det. Men de sitter med makten. De sitter med makten. Ja, de gjør det. Og det er en stor forskjell. Og det er, så det vi ønsker å gjøre, det er å hjelpe disse ansattene. Hjelpe institusjonene, hjelpe barnevern. Til å skjønne at den maktbalansen, dette med å kunne skape et dialog, bygge relasjoner, for det er det de er dårlige på. Og det handler, jeg vet ikke hva det handler om, enten det handler om den ideologi vi ser i barnevernets ideologi, eller om det handler om hvordan vi nordmenn er, når det gjelder konflikt, og ting vi skal ha det så behagelig. Vi skal helst unngå alt som er ubehagelig i livet. Vi er veldig konfliktsky. Ja, vi liker ikke å konfrontere hverandre. Nei. Og dette mener jeg også kan ha virkning på det. Mm. Men grunnen vi har startet nettverksmøtet, og jeg må bare si takk også. Kan jeg få lov å takke Bufdir? Ja, ja, ja. De gjør noe bra også, faktisk. Ja, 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 ja. Så jeg mener at når barnevernsbarn har egne prover, det er på tiden vi har også barnevernsforeldre som har prover. Ja, ja. Og så trenger vi alle. Vi trenger folk som deg, folk som meg som driver det jeg holder på. Ja. Vi trenger psykologene, advokatene, foreldrene, alle barnevernsatte. Ja. Vi trenger et nettverk. Ja. Vi trenger et nettverk fordi vi har holdt på dette i mange, mange år. Mm. Vi har forsøkt å gjøre det. Ja. Men jeg tror vi trenger et nettverk hvor både organisasjonene kan komme. Dette er ikke et nytt organisasjon, dette er et nettverk som vi kommer sammen, kanskje 6 ganger i året. Ja. Og så kan vi samle oss som vi gjorde i går. Ja. Lite til foreldrene. Ja. Høre psykologene. Ja. I går lærte jeg også noe nytt. Når en sakkyndig psykolog kommer inn, hva ser de? Hva er det vi skal se etter? Og så later vi dette også om de nye lovendringene i barnevern. For jeg mener at vi må holde opp presset. Vi må fortsette å demonstrere. Det var vel på paragraf 1, hvor det var kommet, var det paragraf 1, 6 og 7? Ja, jeg har ikke. I hvert fall i går. Ja, den 4, 6 og 4, 7. Men nå har jeg ikke lyst til å forvirre folk med paragrafer. Det jeg ønsker er at vi får et nettverk som skal være et sted hvor foreldrene kan komme, knyte seg til folk som kan være. Fordi man skal ikke være alene. Nei. Vi sa det i går, vi lånte slagordet fra Liverpool. You shall never walk alone. Ja, men det er viktig og særlig. Og min klar råd til foreldre, aldri dra til et møte med barnevern uten en støtteperson. Men den støtteperson må være en god støtteperson som kan være med og fjerne misforståelse, ha en ordentlig dialog, bygge tillit, det er jo like dempe konflikten. Ja, altså, jeg tenker, jeg har vært med noen sånne foreldre på møte som en slags støtteperson, og det jeg merker er jo at ofte så er det like viktig å dempe foreldrenes, altså, aggresjon, frykt, som det er å få ansatte i barnevern til å forstå at her er det en vanlig forelder som prøver å signalisere noe, men det er et
forskjell på maktforholdet, så de føler seg underlegne og dermed går i forsvar. Og det er også viktig at ansatte i barnevern forstår den dynamikken, altså forstår hvor redd en forelder kan være, hvilke emosjoner som kommer. Jeg tror de forstår, men som, ja, jeg sa, vi liker å unngå det som er ubehagelig. Vi må også se på en kapasitet til en barnevernansatte. Da jeg jobbet i barnevern, ofte hadde vi over 20 saker, men så får vi en sak som er så komplisert, så spiser den deg opp. Ja, ja. Derfor sier jeg, som foreldre, husk, dette er mennesker du treffer. Dette er mennesker som har egne bagasjer, følelser, holdninger og alt. Ja, ja. Ikke sant? Og da mener jeg at vi må kanskje snakke sammen på en annen måte, fordi det barnevern, eller vi glemmer, det er det å bli fratatt omsorg for barna. Ja. Eller bli undersøkt av barnevern. Det utløser et traumatisk opplevelse. Ja, absolutt. Og når du er traumatisert, krenket, føler deg manipulert, da mister du den tilliten og trygghet mot ikke bare barnevernsinstitusjoner og advokater og alle. Og det tror jeg ofte vi undervurderer. Når jeg sier dette med tillit, tillitsbyggende arbeid, til og med Bufdir har kommet ut med et handlingsplan for å øke tilliten. Så det er disse områdene som fører at foreldrene blir kanskje aggressive eller sånt. Jeg har den forståelsen at foreldre kan være slik, for jeg ville ha vært slik også. Ja, men jeg tenker litt, altså, den profesjonelle parten er barnevernet, Bufdir og disse her. Og de vet utmerket godt at foreldre blir redde. De har angst, de blir aggressive, og når du kommer i en sånn traumatisert setting, så slutter du å se sånn. Du får tunnelsyn. Det er akkurat som når du kjører fort med bil, du slutter å se det som er på, du holder fokuset foran deg. Og det blir mye av det samme, og det nevnte jo Ester Solberg, psykolog Ester Solberg i går, dette med det er ikke nok å ha en akademisk grad, men egnethet. Egnethet. People person. Det brukte jeg. People person. People. Person. People person. People person. Eller folk. Ja. Ja. Folkemenneske. Noe som kjenner folk. På godt og vondt. Og det har noe med å gjøre, noe med din holdning. Skal du gå rundt som barnevernansatt og være moralpoliti? Eller skal du prøve å se på hvordan kan jeg skaffe meg tilstrekkelig informasjon for å hjelpe dette barnet? Ikke sant? Har jeg andre teori, metodikk, for eksempel familieråd, kan være godt å skape god dialog med foreldre. Det finnes mange metodikker. Fordi hvorfor jeg sier det er, jeg har ikke lyst at dine folk skal oppfatte meg, som at jeg sitter her og forsvarer barnevern, men det må vi også gjøre. Ellers klarer vi å endre barnebarn. Som Einar Salvesen sa i går, vi er opptatt av de barna som blir tatt på feil grunnlag. Vi er også opptatt av de barna som aldri blir sett. Vi er også opptatt av foreldre som ikke får oppfølging. Vi er også opptatt av alle de sakene hvor man har et godt grunnlag for tilbakeføring. Som ikke blir gjort. Det er liksom så, dette mitt samværsnekt. For kan du plutselig ta en enkelt hendelse og bruke det som grunnlag for å si at barnet skal ikke treffe sine foreldre? Jeg mener at det er faktisk mot barna. Barna har et rett. Selv om når barna sier nei, jeg vil ikke se mamma, så klarer de å få dem gjennom god samtale til å se viktigheten å få treffe den mamma. Og legge til rette for det. Fordi vi vet dette kommer de til å profitere når de vokser opp. Og der er det viktig å ha litt mer kunnskap enn å bare høre barnet sier. Altså, ofte så har jeg hørt historier og hørt barn selv fortelle at nei, jeg vil ikke hjem, for de hadde bodd et visst antall år i fosterhjem og tilpasset seg på en måte fosterhjemmet, og så påstår de at nei, de vil ikke hjem. Men så kan de si noe helt annet
når ingen av disse maktmenneskene hører på. Fordi at å si at du ikke vil hjem, er jo å tilpasse seg fosterforeldrene og barnevernens eller denne saksbehandler. Fordi vi vet jo at de manipulerer jo barna. Ikke alltid, men det finnes flere tilfeller hvor de da forteller at nei, mor og far vil ikke treffe deg. Sier de til barnet, og så sier de til foreldrene, nei, din sønn eller datter vil ikke komme til samvær. Så setter de barnet og foreldrene opp mot hverandre, og da blir det galt. Og da er vi rett inne på dette med egnethet hos saksbehandler. Om man nettopp sånn som du prøver få til dialog og ha det åpent. Men du, jeg er helt enig med deg. Jeg skal bare si noe. Ja. Jeg tror ikke noen som jobber i barnevern bevisst går og manipulerer barna. Jeg tror man har lagt opp en del ting på sosial høyskole. Ja. Derfor er jeg også imot mange av disse høyskolene. Jeg synes de svikter. De klarer ikke å lage en utdanningsløp som gir barnevernansatte den redskap og kunnskap og kompetanse de trenger, for å være ærlig. Jeg kjenner mange av dem. Jeg tror vi går inn. Jeg har tro på at barnevernene går inn, og så kan det være konflikt. Tenk at plutselig jeg er et barn, og så blir jeg tatt fra mor, og jeg ser ikke mor. Da blir jeg sint på mor, at mor har sviktet meg. Det kan hende at jeg sier det som barn, at jeg vil ikke se mamma. Ja. Eller barn kan si, ja, si mer ting. Ja, for jeg har ikke lyst, Rune, at noen, at du fremstår som man manipulerer barn eller sånt. Selvsagt det skjer. Ja. Men om det skjer bevisst eller ubevisst, er det noen metodikk for det? Ja. Du vet, man har dette med kvalometodikk, dit og der, disse kvasimetodikkene. Ja. Det er det jeg har lyst. Ja. Jeg tror på barn. Mm. Jeg gjør det. Ja. Men så skal jeg da finne ut hvorfor barnet sa det de sa. Ja. Det kan være uttrykk på mange ting. Det er ikke sikkert det barnet sier. Ja. Det er hva det egentlig mener. Thank you. For det er, altså barnet, i en fosterfamilie så er barnet under press. I know. Begge fra, du blir påvirket av både omgivelsen, savnet, traumatisk opplevelsene, det å tilpasse deg i et nytt miljø. Men du, vi som offentlig, vi klarer ikke å skape et nytt miljø for barn. Nei. Jeg har fulgt et barn som har gått fra 4 fosterhjem og endet opp i en institusjon. Det er det som er det jeg har ofte. Når jeg er involvert i sakene, så kan jeg holde på med foreldrene som står til person i 7 år. 7 år. Det er det som jeg snakker om. Det å kunne ha avgang til et nettverk. Folk som kan være med deg. For det går an også å være foreldre på avstand. Det er mange fedre. Det er mange fedre som har foreldre på avstand. Det har også gode relasjoner med barna som bor hos mor. Men det vi liksom fokuserer på er jo ikke de tilfellene hvor det går bra, men der hvor det er forbedringspotensial, for å si det diplomatisk. Ja, men da må vi se på hvor det går bra. Ja. Hva gjør de? Ja. Og bruke de elementene. Men det har jeg vært litt inne i, fordi at der hvor jeg ser det går bra, der er det saksbehandlere først og fremst og barnevernssjef som er åpne for å ta inn all informasjon. Du sa noe viktig. Ja. Sjefene. Ja. Jeg har jobbet i mange steder i Oslo. Ja. Ikke sant? Jeg har nå snart 20 års erfaring fra arbeidsliv i Oslo. Ja. Ja. Og både kommunale, privat, frivillige organisasjoner i politikken. Ja. Det jeg ser på, det handler om ledelse. Ledelse, ledelse, ledelse. Ja. Da jeg var ansatt på byomfattende kontoret for enskilde mindreårige som et barnevernskontor, da hadde jeg en klok sjef som hette Gro Elisabeth. Okay. Hun kom og sa til oss, vi skal lage et verdigrunnlag på dette barnevernskontor. Og våre verdigrunnlag, det er at vi skal være redelige. Vi skal være
gi respekt, og vi skal ha engasjement. Mm. Og vi skal da følge artikkel 7 i barnekonvensjonen. Mm. Det vil si at hvis vi tar barn, så må vi sørge for kontinuitet. Yeah. I forhold til det barn har fra før. Yeah. Dette er mitt språk, bakgrunn. Yeah. Søsken, tante, onkel og sånt. Yeah. Tenk på det. Tenk på hva vi tar. Det er barnas rett. Yeah, okay. Det er i loven. Yeah. Og så kommer vi med, ja, barna skal få ro. Barna skal bli skjermet. Mm. Vet du, det er litt for lettvint. Ja, ja. Vi undervurderer barn. Ja. Det er egentlig bare unnskyldning. Vi undervurderer den resiliensperspektivet, de faktorene vi har som mennesker, for å kunne klare å gå videre. Ja. Og det mener jeg barnet tåler, og kunne ha kontakt med besteforeldre, tanter, onkel, omgivelsene, og fremdeles være i et nytt sted. Ja. Mer åpenhet. Ja. Mer åpenhet. Ja. For det jeg ser at fordi barnevern har alt for mye makt, og har den lukket måte, dette er mitt tausesplikt. Ja, den misbruker vi. Det blir misbrukt på mange måter, eller bevisst og ubevisst. Ja. At jeg i et barnevernskontor vet ikke hva du driver med. Mm. Nei. Altså, jeg har ikke offentlighetsloven, gjelder ikke deg. Du ser jo, altså gjør politiet feil, så får du konsekvenser. Gjør andre ansatte i offentlige etater, gjør de feil. Men når barnevernsansatte gjør feil, så er det ingen som gjør noen ting. Og vi vet jo at det vil gå feil, fordi en ting blir sagt i fylkesnemnd, men stadig oftere så blir barna tilbakeført i tingrett. Og da må det ha vært en feilvurdering først. Nei, men fylkesnemnda har jeg også sittet i et utvalg som har anbefalt at vi må vekk med fylkesnemnda. Ja. Jeg har også snakket med mange advokater som har kommet og fortalt meg virtuelvis, fylkesnemnda er en vits. Ja, og da har jeg noe til advokatforgjering og juristforbund. Hvorfor velger dere å stille opp til et panel? Fordi det er ikke rettssaken, det er fylkesnemnda, et, ikke sant? Et forvaltningsorgan. Ja, organ. Ja. Som dere vet er en vits. Ja. Ja. Jeg har vært på mange fylkesnemnda, hvor det arbeidet jeg har gjort mitt foreldre blir ikke nevnt en gang med en setning. Nei. Og da undervurderer vi dette med mistillit med systemet. Ja. Ja. Jeg tror myndighetene gjør mye, Bufdir selv har laget handlingsplan for å øke tilliten mellom foreldre med innvandrerbakgrunn. Ja. Og barnevern og minoriteter, de kalte det da. Ja. Og det mener jeg, den handlingsplanen gjelder for alle. Mm. Ikke sant? Og dette er mitt mistillit, fordi når det offentlige kommer inn, og du opplever at ting er ikke redelig, at tilliten er ikke der, dette sprer seg også, jeg mener det. Ja, så derfor mener jeg, som det står i dag, Vi trenger en reform. Mm. Det vet folk. Ja. Og det tror jeg både SV Arbeiderpartiet og de som har stått på og bak barnevernet må innse at vi kan ikke ha det som det er i dag. Nei, det går ikke. Det Men så vet jeg et område vi ikke kanskje ofte fokuserer på. Ja. Dette med økonomisk interesse. Ja. Det ligger mye, der ligger det mye. Nå har vi en situasjon i Norge hvor en barnevernansatte som skal jobbe med familiene, med barn, ofte må flagge alt ut. Ja. Vi har nå private firma som kan lage referater for barnevern, være som tilsynsfører, beredskap hjem, eller de som selger disse tingene. Jeg mener ikke, jeg velger å gi ære til alle beredskapmodrene, eller familier og fosterforeldre. Det er ikke de jeg snakker om. Vi trenger folk med stor kjærlighet, som er robust, som kan ta et barn i et vanskelig situasjon. Men disse firmaene bak det, som selger disse tjenestene til barnevern,
at et problembarn skal være en stikkpris. Ja. At vi må gå ut i markedet og kjøpe den. Det er også ting som skremmer meg når jeg hører at noen tjener 55 millioner fra barnevann. Når barnevann blir det mest lukrative investeringsområdet, hvor vi har svenske firma, multinasjonale firma som tar ut barnevannspenger til skatteparadiser. Ja. Vet du, alt jeg sier nå er basert på fakta, rapporter, og det må vi også basere ting på. Og jeg tror dette også er elementet som påvirker en barnevannsprosess. Fordi jeg har erfaring med å samarbeide med Bymisjon. Samvær på et Bymisjonslokale er ofte veldig flott. Fordi den Bymisjonsansatte som er tilsynsfører ofte vet at jeg gjør en god jobb. Men med en gang vi får inn en plan B, for eksempel, som er privat, eller en av disse private tilsynsfører, plutselig kan du se hva de skriver. Fordi det er noe vi sier på engelsk, he who pays the piper dictates the tune. Når du ansatte, du skal ha bryllup, så inviterer du et barn, en band, eller et barn heter det, for å komme og spille for deg. De kommer ikke å spille regge for deg når du vil ha vals. Nei, de leverer det, det de tror du vil ha, ikke sant? Og så er det andre områder også. Mange av de folket, eller menneskene som sitter med makt, som kunne faktisk gjort strukturelle endringer. Ja. La oss ta eksempler, dette mitt fylkesnemnde. Ja. Solveig Horne fra FRP må være en av de beste når det gjelder å reformere, eller evne, eller politisk vilje for å reformere barnevann. Ja. Jeg vet ikke hva som skjedde. Men hun kunne ha fått tilliten videre fra Solberg, statsminister. Men fordi hun ville gjennomføre anbefalingene fra barnevannspanelet. Dette med å nedlegge fylkesnemnda. Dette med at man må se på tilstrekkelig vurdere dine habiliteter. Fordi mange av disse maktmenneskene i Norge, ofte er de fosterforeldre, eller de kjenner en som er det, eller sånn, som en fosterfar sa til meg. Men en gang gutten ble 18 år, så mistet jeg 280 000 kroner i inntekt. Man bygger inntekt også. For å provosere, jeg tror det blir feil. Hvis barnevann var skilde for ekstra inntekt, eller barnevann skal være adopsjonskontor. Det er mange fosterforeldre som lever av dette her, og som har mye mer enn 260 000, altså 800-900 000, to barn, og hvis de klarer å få noen diagnoser på disse barna, så stiger jo beløpet. Det heter forsterket fosterforeldre. Ja, de kjøper de fint. Jeg kjenner en afrikansk mor, hun gjør så godt hun kan. Vet du, det blir hennes jente blir tatt på det som jeg mener er tynt grunnlag. Hun har klart dem. Hun måter opp de barnevannundersøkelser som ble henlagt, og så blir barnet fratatt fra henne. Og plutselig fosterforeldre klarer ikke å ha disse to barna. De måtte splitte dem. Og plutselig en av dem da, fostermor, ble frikjøpt. Hun har hun har nesten 700 kroner, 700 000 i årslån. Og ble frikjøpt totalt, fordi, som du sier, man kom med disse tingene, at barna var problematisk og sånt. Tenk om man kunne brukt noen av de ressursene på den moren. Det mener jeg. For det hadde blitt mye billigere, tror jeg. Ja. Hadde moren fått 200 000 i året for å støtte og hjelpe, altså... Det hadde løst så mange problemer. Som sjefen min prøver å si, det handler bare om å være litt kreativ og tenke out of the box. Og være utradisjonell. Tenk om jeg har tatt mor med to barna til et norsk
hjem på en gård. Yeah. Hvor det er en skikkelig norsk mor eller som har, barnet har flyttet fra, kunne ha bodd med dem i 3 måneder for å kanskje lære dem opp det du mener er feil. Gi dem den samhold og alt. Vi ville ha spart penger på det. Absolutt. Og så ikke minst, og kanskje enda viktigere, du hadde spart traumatiseringen av familien. Foreldre og barn hadde sluppet å bli splittet. For jeg tror mye av disse negative, altså du ser på statistikken på barnevernsbarn når de kommer ut 18 år, helse, utdanning, alt mulig er negativt. Og jeg tror vi hadde sluppet mye av disse hvis vi hadde sluppet å ødelegge tilknytningen, altså holde familien samlet, heller sette inn ressurser på familien. Hvis kanskje mor mangler 5 000, 10 000 for å få all evnen til å møtes og ha en veldig stressende hverdag, og så går det utover barna, kanskje ikke får nye klær, kanskje ikke får matpakke, kanskje mor blir veldig aggressiv, ikke sant, for hun klarer ikke roen. Bare det lille beløpet der, det hadde vært 10 000, altså 120 000 på et år, i stedet for 700 000 i fosterforeldre. Men derfor må vi fjerne akutt vedtak. Ja, absolutt. Altså. Vi må fjerne det. Fordi du må huske at det er som i Norge her, vi trenger PPT-vedtak for å utløse ressurser for et barn. Som vi vet trenger problem. Ofte trenger vi en diagnose for å få dette rettigheter. Som er det også i barnevann. Ofte så vet en barnevannansatte i en undersøkelsesaker at barna trenger hjelpetiltak, men det koster. Kommunen vil ikke investere i den. Og så vet vi at hvis det blir akutt vedtak, det er utløst noe annet. Så disse strukturelle endringer som den enkelte barnevannsatte ikke har noe med å gjøre. Derfor tok jeg dette med Kristin Amots doktorgradsavhandling, som sier at ofte er barnevann som manualbasert. Jeg håper jeg uttrykker meg riktig nå, manualbasert. Hvor man har laget hvordan det skal gå frem. Og så plutselig så klarer folk ikke tenke selv. Nei, tenker ikke. Eller tenke selv. De får ikke tenkt løsning, de har en plan. Ikke sant, en plan, hvordan det skal gå. Og så blir det helt sånn tunnelsyn. Ikke sant, og så kommer også disse planene kridret med våre holdninger. Ja, absolutt. Hva vi mener er en perfekt foreldre. Ja. Det skal mye til. Du må være trygg på deg selv. Ja. Og høre andres historie uten å være fordomsfull. Ja. Du må på en måte være psykolog. Du må være container. Du må klare å ta imot. Både positivt og negativt. Uten at du kjører det tilbake på deg. Altså negativt tilbake og blir sur eller et eller annet. Du må klare å skille. Altså den saksbehandleren må klare å skille mellom den som person og som fagperson. Mm. Altså for hvis de tar kritikken personlig, så har de, da tror jeg, altså, hvis en psykolog som sitter og kanskje snakker med en pasient og skal, deprimert og alt, og tar den aggresjonen personlig, og så sender den tilbake, så merker jo den andre det veldig godt, og da er alt ødelagt. Jeg tror det er det som skjer med når barnevernet kommer inn, en saksbehandler, opp til 2 stykker, skal snakke med foreldrene om saken, så klarer de ikke å fange opp foreldrenes, hva skal jeg si, redsel, frykt, frustrasjon, selvforsvar, alle disse parametrene. Det klarer ikke denne saksbehandleren å fange opp, og så går de litt i vranglås, og så kjører de bare, som du sier, denne her skjemaet sitt, så gjør vi det bare sånn, og så klarer de ikke å se, åja, men denne familien hadde kanskje trengt bare at vi kom oss ut av dette kontor, satt et annet sted, gått hjem til de, satt rolig hvor de var trygge, følte seg trygge, altså tenke litt ut av boksen, altså. Og det, er ikke, det er ikke en lett oppgave. Nei, men det er fordi, altså dette handler om barn, dette skal ikke ha lettvinte løsninger, altså. Her må man tenke, som du sier, som Esther Solberg og Einar Salvesen sa i går, egnethet
får du ikke ved å få en akademisk grad. Nei. Det er personlig, personen som, og derfor så, altså, jeg tror nok vi kan si med sikkerhet at ikke alle saksbehandlere i barnevernet egner seg i den jobben. Jeg tror at Meina Salvesen, det er mye han sier som jeg er også uenig med, men han sa noe. Han sa dette med når du har en råtne planker i en trebåt, ja, og ikke skifter dem, ja, så kan det få det til at båten synker. Ja. Ja. Så jeg tror vi må gjøre noe med de råtne plankene, men det har også noe med fagforgjering. Ja. Stillingsvann. Ja. Mye ting. Det er det som er komplisert i dette systemet, men ikke sant? Det er ikke lett å bare ta ut igjen. Vet du, jeg har vært i en sak hvor både mor, barn og mange andre sier de ikke har tillit til den enkelte barnevernsansatte eller saksbehandler. Og så har man fortsatt brukt vedkommende. Da lager man jo konflikt. Og lager man konflikt, ikke sant? Og jeg mener at vi har også kommet med forslag om å skille barnevernets kontrollavdeling og veiledningsavdeling, hjelpeavdeling. Ja, ja. Det gjør mange enkelte nå, ja, men fremdeles så er det ikke god nok. Nei. Fordi hvis jeg skal kontrollere deg og i dag og i morgen hjelpe deg, det er noe som mange foreldre ikke klarer, fordi jeg tror vi undervurderer den krise som en bekymringsmelding utløser. Ja, absolutt. Omsorgovertakelse utløser. Krisene rundt det. Ja. Folk i krise... Folk blir traumatisert. Ja, folk som er i krise, må, det første du gjør er å skaffe den tryggheten. Ja. Ja. Så mange barnevernsatter, derfor sier jeg, jeg ser på de som får det til. Mm. Ofte da bruker eksterne mennesker. Ja. For å skape den tryggheten, ja, og skape den tilliten, ja, og prøver å få seg en riktig bilde av hva er det som skjer her. Ja. Ja. Og så vet vi også mange foreldre hører ikke på. Gjør ikke nok. Nei, de... Ikke sant? Nei, er ikke tilstrekkelig i forhold til det de gjør. Ofte går de på måte uten å forstå hva som har blitt sagt, og sier ikke fra heller. Nei. Som en foreldre sa i går, for jeg begynte å bruke en støtteperson, så kunne jeg gå på måter og bare si ja til alt, for jeg orker ikke å høre alt de sier. Mm. Ja, nei, det er mange som ikke klarer å forholde seg til en offentlig ansatt. Så jeg mener å ha et nettverk hvor vi og barnevann kan sitte noen ganger uten å gå i skyttegrave. Ja. Men ta ut de vanskelige tingene. Få innrømmelser. For det handler om det. Å si at noen ganger vi er ikke gode nok. Ja. Men noen ganger vi har gjort feil. Som har rammet barna. Å innrømme det krever at du er trygg på deg selv. Du tåler... Og at vi ikke også har konsekvenser. Ja, ja. Det er for mange foreldre nekter å si at de har slått barn. Ja, det er ikke fordi de ikke har gjort det. Nei. Men de vet det har konsekvenser for dem. Ja. Men det som Magne Ramdalen sa, vi må se på de endringsmulighetene. Ja. Vi må se at til tross at foreldre kanskje har slått et barn, ja, så har de sluttet og angret når de skjønte hva de har gjort. Ja. Ikke sant? Og dette å ta det, og så kommer vi inn, og så begynner vi og se på omsorgevner og emosjonale evner. Det er ting som er veldig vanskelig. Ja. Veldig vanskelig å se på, fordi... Ja. Men nå, da, sånn som du nevner der, hvor foreldrene kanskje må erkjenne at de har slått eller gitt en ørefik, eller hva det måtte være, så må de også vite at, ok, hvis jeg viser at dette var feil, så møter jeg velvilje. Ikke sant? Hvis jeg innrømmer at dette gjorde jeg feil, hjelp meg til å forstå at dette ikke er riktig. Uten at du liksom vet, ok, innrømmer jeg det, så mister jeg barna, så går det, så går det. Altså, jeg tror mange må føle at de kommer til et sted hvor de ikke skal bli hengt, men at de skal få hjelp til å løse
det problemet som måtte være, uten at, fordi at, la oss si at du har slått et barn, og det skal jo ingen gjøre. Det er ikke bra, det vet alle. Men så er det dette med å lære at dette ikke er bra. For mange kulturer som kommer til Norge, så er det kultur å slå barn for å irettesette dem. Ja, det. Her respekterer vi ikke det. Her har vi kommet... Det heter oppdragersvold. Oppdragervold, ja. Men her har vi da funnet ut at dette er ikke bra for barn. Barn lærer ikke av å bli slått. Nei. De holder kjeft for de er redde. Ikke fordi de har lært noe nytt. Mm. Og da gjelder det å få disse to foreldrene til å forstå det, at hvorfor skal du ikke slå barn? Jo, fordi barnet lærer ikke noe. Barnet blir bare redd. Derfor slutter du å gjøre noe mens du ser på. Men så går barnet ut og gjør det et annet sted. Mm. Og så slik at det må en litt mer sånn kunnskapsbasert forståelse inn til foreldrene, sånn at de forstår at ja, dette er feil. Og med en gang de forstår at det er feil, så slutter de med det. Det kan være at de kan gjøre det innimellom, men de må forstå, og uten at det får så ekstreme konsekvenser, fordi at, la oss si du har slått et barn, en gang, du ble frustrert, barnet hadde gjort noe fryktelig galt, du klappet til det, bang, og så føler du inne, oi, det skulle jeg ikke gjort. Og så gjør du ikke det mer. Men så sier barnet på skolen, ja, mor slo meg, eller far slo meg. Så kommer barnevern og røsker dette barnet ut av familien. Da mener jeg skaden blir enda større enn om man setter seg ned med barnet og sier unnskyld, jeg skulle ikke slått deg. Fordi når oppdragervold blir forklart til barnet og unnskyld, så blir ikke, hva skal jeg si, den smerten barnet har følt, den blir ikke til frykt. Den går over i at de forsto foreldrene, og de nå vet at nå skjer ikke det med. Ja, men det alt du sier her, den fokus vi har på denne kampanjen som vi driver med, å stoppe oppdragersvold. Ja. Hvor vi sier, ikke sant, konsekvensene, miste barna, ja, få fengselig straff, ja, og gå for en bot. Ja. Og så sier vi også hva det gjør med barna. Ja. Det å bli utsatt for vold og overgrep i barndommen kan gi tilknytningsproblemer. Ja. Sosial tilbaketrekking. Ja. Søvnvansker. Ja. Lærevansker. Ja. Aggresjonsproblem og angst. Ja. Derfor har vi i African Cultural Awareness utviklet et godt tilbud til foreldre som bruker fysisk avtraffelse. Ok. Lærer da dette til disse? Ja, det kommer vi her i en gruppe som kommer til oss, hvor vi bruker gode fagfolk til å hjelpe dem. Vi har eget tilbud til foreldre som kan bruke fysisk avtraffelse i oppdragelsen. Ja. Og la meg si det, det er ikke en ivandre ting. Statistikken viser at 25% av alle barn som ble kjortslått ble gjort av etnisk nordmenn. Ja. Men vi har i dag gode programmer. Vi har også Cycle of Security. Ja. ICDP. Vi har også mange foreldreveiledning som viser hvor skadelig det kan være for barn. Ja. Ja. Og så må vi aldri glemme at vi har også slått barn i Norge også. Kalli Hagen fikk det på plankemessing. Ja. Ja. Det er hans formulering i boken. Ja. Men så har dette, har vi sluttet med dette på grunn av en massiv folkeopplysning. Ja. Finland faktisk var foran oss ja. Når det gjelder forbud mot oppdragervold. Ja. Jeg var såpass i Norge når det var lov å, å gi litt klaps. Ja. Så dette er en prosess. Derfor mener jeg de barnevernsansatte i dag, som mangler livserfaring, historisk spørsmål. Vet du, det går ikke an å være sosialarbeid i dag uten å ha historisk og politisk forståelse av hvordan samfunnet, hvor vi kommer fra. Du har livserfaring, altså de må... Ja, du kommer fra et overbeskyttet hjem og liv uten livserfaring. Så har du bare kanskje 3 år høyreutdannelse. Det er ikke bare det også. Men jeg mener da, til og med... Med den lange livserfaringen jeg har, for i en sak så går jeg også og snakker med andre som jeg føler må hjelpe meg, og det tror jeg barnevernsansatte gjør. Men den måten vi praktiserer det i dag,
sorry, det er ikke bare god nok. Nei. Det er ikke god nok. Nei. Jeg mener at vi gjør ikke mer for å reparere forholdene, for å hjelpe et barn i familien. Vi bør gjøre mer for barn i familien. Ja, det er det, det er det jeg ønsker å avslutte med, at vi må, vi bruker ikke opp sjansene. Jeg har vært i en sak, foreldrene, en av hun som var i går på nettverksmåten. Ja, ja. Vet du, sakene barnevernstjeneste, jeg må nevne dem, har konkludert at jente på 6 skal, de skal gå for omsorgsovertakelse. Ja. Og så kom vi på dette måtet, og så begynte jeg å høre, har far blitt utredet? Nei. Nei. Har mor blitt utredet? Nei, bare en fagteam som kom. Er det en utredelse? Ja. Og så kommer de med slenger, de tror dit, de tror dat, og så sier jeg, er det noen som er psykolog eller psykiatre her som kan diagnosere eller legge dette? For jeg tror, du skal ikke tro, jeg tror på Gud, men jeg må vite. Så det har dette med å gjøre at i mange av de sakene, når du går inn, så ser du at vi som samfunn har ikke gjort nok for at barna skal bo i familien. Nei. Og da mener jeg at det vi gjør i dag er ikke god nok. Nei. Som barnebarn. For det, når det gjelder de barna som blir fratatt. Vi må også noen ganger gå inn med kortvarig intervensjon. Foreldrene må bli ristet opp når de ikke gjør det, når de ikke er gode nok. Men de må men med en gang vi gjør det, så må vi begynne å kartlegge hvordan barnet skal tilbake. Eller finnes det en bestefar, bestemor, en slekt, tante? Dette er et større, vi har det på familieråd. Dette gjøres jo ikke da. Vi gjør ikke det, familieråd, vet du familierådsmetodikken i Oslo. Med så mange etnisk mangfold i by, bare 21% av barnevernsansatte bruker familieråd. Men i Trondheim er det 68. I Kongsberg begynte de med familieråd, og så gikk akuttvedtaket ned med 90%. Ja. Og det sier jo litt, altså. Det sier litt at det handler om ledelse, det handler om holdning, og det handler om den enkelte kommune. Hvem er de folkevalgte? Derfor er jeg liker at du stiler til valg. Jeg kunne ha ønsket at det var Oslo, så ville jeg gi deg en sleng. For dette føler jeg at fordi barnevann er ikke et område man henter mange stemmer. Foreldrene selv, jeg vet ikke, jeg tviler på om de stemmer selv. Hvis dette har vært et område hvor folk, hvor de vet at vi kan hente, så ville du ha sett hva ville ha skjedd. Men mange sier til meg, Elvis, barnevann, ok. Det er sånn tabuemne, egentlig. Det er ikke tabu, det er fordi du så når vi begynte å mobilisere, når det var demonstrasjon overalt. Internasjonale dit, dat og dat. Plutselig begynte vi å få de endringene vi har sett. Så derfor må vi trappe opp. Kommunevalget kommer nå. Vi må sende enkelte spørsmål til alle partier. Hva skal de gjøre? Hvilken tanke har de? Skal det være business as usual? For jeg vet du hva jeg er redd for? At hvis vi ikke gjør noe, hvis vi ikke gjør noe, så tror jeg ikke vi skal bare slite med om 30 år eller 20 år. Så får vi en repris igjen. Av barnevernsbarn som vi har sviktet. De som selv var barnevernsbarn er jo nå begynt å bli foreldre. Ja. Ikke sant? Og mange av dem også mister omsorgen. Ja. Jeg har 4 barnevernsbarn her som jeg hjelper. Du vet noe begrunnelse for å ta barnet er at du selv har vært barnevernsbarn. Ikke at du har sviktet omsorgen. Da blir det galt, altså. At barnevann er ikke flaut på grunn av det. At den institusjonen, når jeg sier barnevann, nå snakker jeg ikke om de menneskene som jobber, jeg snakker institusjonen. Det er en forlitt erklæring. Og så må jeg si også at jeg er veldig skuffet med den statsråden. Ja. At vi skriver, vi, African Cultural Awareness, som jobber med mange foreldre, skriver til han. Inviterer han, og så sier han, har ikke tid å treffe oss. Nei.
En KrF-statsråd. Ja. Mens en FRP-statsråd da, hadde tid å sitte med oss hele dag. Ja. Lede mot det. Ja. Vise interesse. Ja. Komme på. Ja. Ja. I'm sorry. Ja. Nei, jeg, han nye statsråden, jeg vet ikke hva han holder på. Han kan høre på meg. Ja. Etter 20 år som i Oslo bystyret, eller 12 år i Oslo bystyret, og har ledet mange av disse tingene, ja, så tror jeg du er nødt til å gjøre mer. Ja. For du har begynt på en feil grunnlag, og, du, ja. Ja. Og hvis du tror at du kan bare neglisjere de som mener noe annet, da har du tatt feil. Ja. Jeg prøvde å få til møte med han, men han var ikke interessert i å møte oss selv. Vi fikk det med Helleland, men han har nok en feil innstilling på... Problemet, jeg har vært såpass lenge at jeg ble utnevnt av Lysbakken. Ja. Som familieminister, ja, så å sitte i barnevernspanelet. Ja. Og etter det har jeg fulgt de andre som har kommet inn. Ja. Det som jeg ser er at barne- og familiedepartement har en del gamle byråkrater som... Med en gang en statsråd kommer inn, ja, så ble vidkommende bearbeidet. Ja. Ja. Statsråden ble bearbeidet. Bearbeidet. Ja. Og tauet opp inn i linje. Ja. Ikke sant? Fordi jeg mener at du må ha pondus, ja, som politiker. Ja. Og skjønne at det er du som er folkevalgt. Ja. Og byråkratene, ja, skal gjøre som du sier. Ja. Men i barne- og familiedepartementet, det er omvendt. Ja. Og jeg kjenner de enkelte, jeg vil ikke bare nevne navn. Nei, men det har vi sett, Horne var veldig opposisjon til, i opposisjon så var hun veldig kritisk til barnevernet. Mm-hmm. Så kom hun i posisjon, og så ble det litt tannløst. Helleland var veldig kritisk. Nei, jeg tror Horne gikk veldig langt da. Ja, dette er min, kanskje dette er min å vurdere habilitet. Ja. Men du så Helleland kritisk og ha gjennomgang, og det var hun posisjon, og så, ja, og du så Ropstad også i opposisjon, kritisk til barnevernet, kommer i posisjon, så klarer han til å si til Aftenposten at alle omsorgsovertakelser er berettiget. Ikke sant? Ja. Da mister folk tillit til han. Og det er problemet vi ser. Ja. Altså. Jeg tror Helleland hadde ikke noe plan. Nei. Det var sånn jeg oppfattet henne. Jeg tror ikke hun hadde en plan. Nei. Jeg mener at det er feil og ha ikke gitt henne, ja, tillit til å fortsette. Ja. Om det er på grunn av en statssekretær, ja, i statsministerkontoret som hadde eget barnevernssag, det vet jeg ikke. Nei. Men jeg mener, på et tidspunkt så må vi også se den side, ja, av barnevern, de politiske, ja, pilene rundt det. Fordi jeg tror du gir ofte for mye pepper til de enkelte, ja, barnevernsansatte. Det skal du fortsette å gjøre, men du må ha balansen. Ja. Og skjønne at de som setter premissene for dem. Ja. De private aktørene, disse interessene som vi har, ja, som vi ikke snakker om. Det tror jeg de også fortsetter et fokus. Det vi, ja, i hvert fall jeg har fokusert mye på, er jo å få fram hva som er galt. Men så er det også riktig at det er mange som gjør bra ting, og kanskje man skulle fått fram de også. Jeg liker at du sier det. En slags balanse. Jeg liker at du sier det. Ja, fordi at det er jo ikke bare, det er ikke svart-hvitt. Nei. Altså det er ikke bare dårlig og bare godt. Bad cop, good cop. Ja, det blir sånn. For det er noen som gjør bra, og de må man lære av. Ja. Men... som du nevnte Kongsberg. Ja, Kongsberg for eksempel, og andre også som Skog, har enkelt folk som gjør bra. Men, Lårenskog, det begynner, ja, å bli et veldig god barnevern. Men grunnen til at vi har tatt opp dette, det negative nå, kan du si, er jo egentlig at der hvor traumene slår inn, det er når det går galt. Mm. Og veldig ofte så bygger det på barnevernets akuttplasseringer som ikke er nødvendig, hva det starter av prosesser i et barn, i familien, altså det er jo be om krig, ikke sant? I stedet for å gjøre som Kongsberg, 9 av 10 var ikke nødvendig, og hvis det er felles for resten, da er altså enormt antall barn tatt uten at det er grunn. Og en liten ting helt til slutt,
Når et barn er på sykehus, nyfødt, hva er akutt da? Det er ikke noe akutt da. De har sykepleier, de har leger, de har hele apparatet, de ligger der. Hvorfor skal du ta et barn en time etter at det er født? Jeg synes det er en stygg sak. Det kan godt være at disse foreldrene ikke egner seg, men da skal de få sjans til å bli satt i stand til det. Men det er på dette området barnevann kunne ha lagt litt fra det afrikanske kulturen, hvordan vi håndterer sånn type ting. Ja. Kanskje, ja. For der bruker vi nettverk. Ja. Vi vet hverandre i en familie, folk i bygda, vi kjenner hvem som har evner og sånt. Og da sørger vi at mor er der, bestemor er der eller tante. Det finnes folk som kan bruk ta hånd. Bruk nettverket. Ja. It takes a village to bring up a child. Ja. Og det gjør vi ofte på den gata hvor jeg bor på Humlia. Alle de barna kjenner meg. Onkel Elvis blir jeg kalt. For da kommer jeg hjem på jobb og sier du, det du holder på nå. Må snakke med mamma om det også. At vi må bry oss på en annen måte. Vi må slutte med dette sladre samfunnet, hvor vi kan bare sende en bekymringsmelding uten at vi har spurt deg, Rune. Du, jeg så hvordan du reagerte til barna dine. Var det noe problem eller sånt? Snakke med deg! Det handler om å bry seg. Hvorfor kan vi ikke snakke med hverandre? Men vi har fått det samme. Så går jeg inn og så sender jeg bekymringsmelding og setter det. Og så er det til slutt dette fra min side da. Det som skremmer meg nå, det er dette med profileringssamfunn. Hva mener jeg med det? Hvor vi får barnehage, skole, hjelpestasjoner og sånt, til å være og profilere folk. Ok, den mor er sånn, så det betyr at alle skal være sånn. Hvor vi har et samfunn nå hvor du ikke skal være seg deg selv et perfekt, for det finnes ingen perfekt familie. Nei, så i stedet for barnehage, hjelpes deg, vil du bekymringsmelding når det gjelder vold? En gang så tok jeg skjema i Oslo. Det står, hvis barnet blir mishandlet. Så jeg mener, hvis jeg kommer nå og sier, pappa luget meg, mor slår meg og sånn. Jeg vet, for Romsås, den barnevannsjefen, fordi hun er trygg og har kunnskap, så inviterte hun foreldre. Hun stoppet bekymringsmeldingen. Jeg har vært i instanser hvor barnevann, for de fatter akutt vedtak, må snakke med foreldrene i noen tilfeller. Og så er det bare fordi pappa krangler og sånn. Og så setter vi i gang. Og så glemmer vi, og så spør jeg dem, har dere snakket med foreldrene? Nei, vi synes det er litt problematisk å snakke med dem. Nå offentlig ansatte ikke kan... Ja, når du er en sosiallærer og du har skole, du tør ikke å snakke med foreldre en gang. Da er det feil mann på feil plass. Så jeg mener at selvsagt vi må også huske at de fleste saker i barnevann handler ikke om det vi snakker om da. Men å ta fem barn på feil grunnlag er alt for mange. Og det skal vi ikke som samfunn akseptere. Og så må vi også gjøre noe med den finansieringsordningen. Vi snakker om velferdsprofitører, er det ikke det? Jo. Og så snakker vi bare om eldreomsorg og barnehage. Vi glemmer barnevann. Nei, det er blitt en sånn hellig ku. Ingen tør å snakke om det. Men jeg tror det begynner å skje. Tenk hvor mye Norge ville ha spart. Hvis vi har gjort det riktig. Det er 35-40 milliarder barnevernet bruker i år, altså. Det er ganske mye. Så hva skjer den dagen vi ikke har oljepenger lenger for å kjøpe disse dyre plasseringene? Nei, vi må tenke på... Hvorfor skal vi betale 35.000 i dagene for å ha en ung gutt i en institusjon? Det sier noe til meg. At vi har ikke vært flinke når det gjelder forebygging. Nei. Når vi får disse akutte
akutt omsorgovertagelsenes pris, så gjør vi det. Jeg tror at barnevernet må få en annen image. De må få en image hvor de prøver å løse ting på en lav terskel, snakke med foreldrene, prøve å løse det i familien, i stedet for å starte en prosess som egentlig er bare en krig som kan gå i årevis og koster enormt, ødelegge barn, ødelegge familier, og ryker familien, så ryker samfunnet til slutt. Og så må vi standardisere hjelpetiltaket. Jeg sier dette fordi jeg vet at BUFDIR er i gang. Vi har blitt brukt som høringsinstans. Det skal ikke være slik at den kommune du bor i bestemmer hvilken type barnevernstjeneste du får. Nei. Vi må ha en standardisert hjelpetiltak. Men da må den lommeboken ut av kommunen. På en måte. Eller en annen måte. Og så må vi kanskje nedlegge BUFDIRO, for det sitter mange dyktige mennesker som burde faktisk være i første linje. Dette er ikke mitt forslag, dette er forslag fra barnevernspanelet. Jeg mener det, hvorfor skal vi ha en topptung direktorat hvor det jobber over 3000 mennesker som burde ha vært med barn og familie? Som bare lager, reproduserer og resirkulerer rapporter og nye metoder. Og så må vi også være kritiske til de som får forskeoppdrager nå, hva de kommer ut. Ofte er de veldig opptatt av å få oppdrag. Og så kan de lage rapporter om ting vi vet fra før. Se på hele min da, det er fylt av rapporter og nye forskning. Og når du går inn, så er det ting som man bare har klippet og limet. Dette visste vi fra før. Så det, disse tingene, vi må se på ressursbrukene. Ja. Det er det jeg mener. Vi må ha en første linje som er robust. Ja. Som har tilstrekkelig ressurs. Ikke bare det, kapasitet. Ja. Og egentlig. Kjære Rune, hvis du har 30 saker, klarer du det? I et komplisert, når du vet hvor komplisert en sak kan være. Nei, det er vanskelig. Da blir det dårlig kvalitet på alt. Det er det jeg mener. Ja. Har vi intensjonen i barnevernloven, så må vi gjøre strukturelle endring som får det til at vi kan gi barna. Et barn som trenger hjelp, tilstrekkelig hjelp, adekvat hjelpetiltak. Men barnevernsjef skal ikke sitte og se hvordan skal jeg være kreativ for å utløse penger for å hjelpe den barna. At jeg må ende min akutt. Vedtak. Så i dag, det er den perspektivet jeg trenger disse balansene og tilnærming for å se at vi gjør dette. Og så mener jeg det er på tiden at man vurderer autorisasjon for de som jobber i barnebarn. Det må ha konsekvenser. Det må få konsekvens. Det må ha konsekvenser på den vedtak og den avgjørelse du gjør. De lærer. Hvis de gjør en feil i dag, og så får de en konsekvens, og dermed så lærer de ingenting av den feilen. Ikke bare det, også det her preventativt. Ja, absolutt. Det mener jeg. Da skjønner andre at, ok, vi må gjøre ting på. At vi må snu alle steiner. Og så må foreldrene også skjønne at du vinner ikke en barnevernssak med å ha mistillit mot alle som sier det du ikke ønsker å høre. Nei. Men da trenger de denne ressurspersonen som kan bistå dem med å forstå det. Ja. Egentlig. Og det tar tid. Endringsarbeid tar tid. Ja. Det tar tid. Det er ikke, ja. Vi kan sitte her og snakke. Vi er nok enige om ganske mye, tror jeg. Jeg håper dette blir flere. Du viser ikke dette på en gang. Det må bli flere episoder. Nei, men nå har dere hørt Elvis Lugoso og meg i samtale om disse tingene som vel også alle dere der ute sitter og tenker på og snakker om. Så Elvis er jo godt i gang med sine nettverksmøter. Eller våre nettverksmøter. Ja, våre nettverksmøter. Våre nettverksmøter. Alle der tiden har kommet for å... Vi må snakke sammen, alle sammen, på alle vi gjør det, men vi må gjøre det mer strukturelt og mer målrettet. Ja. Ok? Slik at nettverksmåtene er et sted hvor alle er velkommen. Ja. Og så må vi slutte å diskvalifisere hverandre. Ja. Det vi må slutte med det. Samhold gir styrke. Jeg kommer aldri til å bli enig på den metodikken du velger, eller sånn. Nei.
men vi har et felles mål, for jeg vet at du ønsker Norge godt. Du ønsker barnevann godt. Du føler at du må gi adgang til offentlig rom for de foreldrene som ikke blir hørt. Og det står av stor respekt. Da lar vi det være siste ord fra Elvis i dag, og så er vi sikkert snart tilbake, for denne diskusjonen er garantert ikke over. Takk skal du ha. Ha det bra. Ha det bra.